Oh yes, smack that ass. Oh yeah. Oh yeah. Nå skal vi være mot en gammel mann. Det her vet jeg ingenting om. Jeg mener ikke noe diskriminasjon, vet du. Jeg mener først så har vi det litt koselig med en liten jente. Nå skal vi ha det litt koselig med en gammel mann. Han kan brønne. Dessverre er nok ikke det samme her, tror jeg. Det er morsomt, du. Tror ikke jeg finner noe å brenne han med. Fuck you. Hva fuck you? Kan jeg plukke den opp? Nei, men... Too difficult to catch. Ikke akkurat, men kom hvis du blir med meg. Hvis du kommer hit, så... Faen da! Oi! Jeg føler at du er nødt til å prøve å gå på en sånn anger management-skole. Nå, hvis du har lyst til å vite hva vi skal gjøre her, bli med meg. Jeg har en stekepanne. Nemlig. Så, For å... Lang historie kort. Bestefaren her, han er veldig glad i... Ikke ignorer de lydene der, ok? Men basically, bestefaren her, han elsker kyllingretter. Uansett hva, kylling, han spiser det. Ris med kylling, han spiser det. Kentucky Fried Chicken, han spiser det. Oi! Nemlig. Du gjør... Du lærer fort. Du lærer fort. Jeg har ikke drept alle nå. Hvorfor det? Det der var så uforventet, altså. Jeg trodde ikke jeg skulle banke dritten ut av den kyllingen der. Oi! Sånne saks. I do not need to use that. Not yet. Åja, en ting. Hvis han fanger deg, i stedet for å gjøre deg om til en dukke... Jeg blir en kylling. Ja, eller det. Kom hit. Ser du meg? Nei. Og der er du. Så må du gå bak denne vindmøllen her, i denne veldig usedvanlige lille, I don't know, grasplassen. Og så må du be til denne statuen av en engel. Ok. Nei, men da så. Jeg vet ikke hvorfor. Det gir ingen fucking mening, men nå er vi her og vekker kyllinger, vet du. Ja, for å være ærlig, jeg vet egentlig ikke hvor denne flønnen er. Jeg har allerede snakket deg hvor den er. Ja, men hvorfor er han her? Kom han... Ok, så den informasjonen jeg har fått, den er absolutt falsk. Oi! Jeg burde kanskje nevne at han ikke er redd for å... Han spiser kylling. Og hold deg unna han. Jeg tror det går uten å forklare. Skulle ikke tilfeldigvis... The monster looks strong. Maybe there's a way to weaken her. Det er en mann, bro. 2022, mann. Ikke spør. Bro, det spillet har ikke vært ute siden 2022. Det er kjære at du har rett også. Så ja, hvis du lurer på hva vi skal gjøre... Alle karen er ute med meg nå. Så, basically, nøkkelen... Jeg fant den! Vi trenger ikke å gå inn i det fjøset likevel. Han er skummel. Han er ikke ok, mann. Hvor er han? Den chargen hans. Kom. Fort. Du ser dette her? Behold kyllingen din. Faen er det her, mann? Ser du ikke at det er veldig spesielt krydder? Det er gift! Nei, det er spesielt krydder du trenger for å krydre kyllingen til bestefar. Åja, weaken. Nei, gi ham mat. Ærlig talt, du snakker som om du prøver å drepe bestefar. Her. Faen, var det der, mann? Det var bestefar. Gi meg en veldig fin klem. Hva er det med deg å faen meg gjøre alt så mye koseligere? Jeg trenger kjærlighet, ok? Ok, så, det er, så lenge du har statuen på deg, så kan du... Ha det, bestefar. Jeg er så glad for at det ikke er en stamina bar i dette spillet. Vet du hvorfor det ikke er det? Hvorfor? Hvem faen er det til pynt? Det funker ikke. Han er raskere enn oss uansett.
Ja. Nei, men hva er dette magiske greiene du vil at vi skal gjøre? Fordi vi kan ikke bare gi ham en kylling og håpe at han vil like den. Vi er nødt til å spice den opp, vet du. Dyppe litt grann her, og nå, nå ser du at kyllingen din er grønn. Ja, nå kan du gi den til bestefar. Hvor er han da? Aner ikke, han var på latthuset. Oh shit! Ja, du fikk! Jeg fant bestefar. Jeg så det, alt jeg så hele greia. Og du bare sto der? Ja! Oh, kom igjen da, hvor er det kameraderi? Hvorfor hjalp du meg ikke? Hvorfor slo du ikke bestefar i baken med pannen? Mens han var alt over meg. Oi, han var på ræva med han. Fikk du det? It looks like you just weakened the monster. Keep it up. Ja, sant det. Fyller du på med vann hvis du kan? Gjort alt. Nei, så ikke jeg kommer med krydder. Hvordan? Hva er greia med barnen? Jeg trodde det skulle være en dame her inne. Oh shit, han kommer mot meg, ha det. Karen spiste kyllingen din. I think she just regained some of her health. Don't let her do that. Åja, jeg burde kanskje bare ta seg det, ja. Ikke la henne spise vanlig kylling. Det er en... Er det en dame, eller er det en mann? Det er en... Det der er en mann. Det der er en D, ok? Ok, vi får bare vente her til han kommer over eller noe her nå. Det er jumpscaren hans fucka. Se for deg en... der er han. Jeg tar meg gift. Det er vann i den, Ok. Som er med gift allerede, så... Men ja, den jumpscaren... Jeg skal ikke lyve, jeg føler kanskje at den damen er verre. Ifølge spillet så er jo dette her en dame, da. Spillet diskriminerer ikke. Mann, hvor er fettsoven? Der er han. God damn! Look at that ass, nå. Så du hvor dick han egentlig er, eller? Bro, ja. Mann, selvfølgelig er det. Jeg smekket han på ræva mens du har drivet og dava. Hæ? Bølget den mens du gjorde det, eller? Selvfølgelig. Nice. Ok, jeg dreper det. Bare dreper litt kylling mens du... Hvis han kommer, så skal jeg ta med han. Jeg fyller det på med gift. Der er han. Hei. Ok, vent. Ja, gjør det. Jeg distraherer ham. Hei, bestefar. Wow, han bare står der og... Vent. Nei, bestefar. Du går ikke i den retningen. Bestefar? Bestefar. He looks chill. Oh. Det er krydder. Nice, ok. Da gir jeg ham min. Ok, jeg ga ham min. Mange kyllinger, jeg vet ikke hvor mange kyllinger vi trenger for å knocke ham ut, men... Oh shit. Ikke gå denne retningen. Oh, du har en toksik kylling, du. Å nei. Bæsj. Det heter at det var din, ok? Ja, counteract that argument, dumbass. Rah, jeg er skummel. Mens du gjør det der, så skal jeg bare slå assen hans. Oh yeah. Hva er meningen med greia? Skal vi banke dritten ut av han, eller noe? Der sto han så... Så slapp han en lyd som hørtes ut som han hjørte. Jeg hørte noen plopp, greier. Kommer med krydder. Er han bak meg? Han er ikke bak meg. Åh, det er han, ass! Oh shit, han er bak meg. Fort, ha det. Bro, chilleren, jeg har det. Ja, men du har ikke chilling. For lenge. Jo. Ja, men jeg vil ha en til. Rett. Hvorfor det? Han er der borte. Hvor er der borte, mann? Venstre side av huset, bak huset. Ja, jeg ser han. Kan vi snikke oss rundt ham, eller? Jeg ser han ikke. Jeg tror han gikk inn i huset. Bare gå for det. Ok. Jeg trodde du hadde en jævla toxic bag. Jeg trodde det var toxic. Nei. Ok, nå kommer vi begge to, by the way, til å være... Nei, det gjør vi ikke. Du må bare ta en på laget.
Nei, da har jeg en forsyning. Nå har jeg en skilling til. Har du i det hele tatt blitt tatt av ham i det hele tatt en eneste gang? Nei. Sikker på at du ikke har lyst til å prøve? Jeg overlever. Bare la meg ha all moroen, ok. Oh, der er han. Oh, han er sinna, han er sinna. Du har fylt på med vann? Jeg har fylt på med vann. Trenger bare krydder. Åh, du må ta det av han. Jeg har han. Vet du hva, jeg burde kanskje ha ledet han vekk fra det der, kanskje, når jeg tenker meg om. Ok. Jeg har en til her. Jeg har en til her. Jeg leder han vekk herfra. Jeg leder han vekk. Jeg skal prøve å lede han vekk. Ok. Jeg leder han inn til fjøset. Jeg leder han opp til andre etasje i fjøset. Ok, jeg tar og fyller på nytt, da. Gjør det, du. Oh, shit! Oh, shit, jeg tror jeg har fanget her oppe. Åh, shit, jeg tror jeg har fanget her oppe. Holy shit, jeg har fanget her oppe. Holy shit, det er bare én vei. Du er trygg, du er trygg. Han er i bakgården. Han løper tilbake i huset. Ok. Da bare henter jeg fort en kylling til, og så... Han løper inn i huset, sa du? Bak huset. Ok. Og der er han. Ok, jeg henter rask en kylling til, og så... Hvor mange kyllinger er vi på nå, egentlig? Bro, jeg er null i det. Han begynner å bli ganske sånn crazy, så jeg går ut fra at han faen meg burde dø snart. Ja, det er bestefar. Han er sikkert en av de som gikk gjennom Vietnamkrigen og overlevde. Ok, nå har vi begge våpen til det minste. Ja, hvor er bestefar? Det var en feit jeg var nå. Wow, ha litt respekt på bestefar. Bro, jeg er feit jeg også. Jeg kan si hva jeg vil. Oh yes, smack that ass. Oh yeah, Oh yeah! Oh yeah! Ok. Spiser han deg? Ja, nope, han spiser kyllingen min. Så vi kunne tatt den kyllingen til? Ok, jeg fyller på med vann. Oh shit! Jeg så ham ikke. Oi. Looks like she's done. Bring her to the van. Oh shit! Ok, nice. Vent da! La meg gjøre en ting. Bare gi meg henne. Hva sa han karen vi skal gjøre? Bringe ham til... Å, her. She's too heavy to carry. Åh. Oh. Åh, oh, ja. Kan du bære? Oh, nei, du husker jeg Trillborn. Ah. Sur. Vent, nå får jo du alle poengene på nytt. Hehe. Vet du hva? Det var jeg som fikk deg til å spille det spillet. Jeg skal la meg på denne her. Se på han, karen her. Si det der ikke er en mann. Det er ikke en mann. Nei, hvis du ser det fra dette perspektivet her... Åh, faen, hun har tits! Nemlig, hvis du ser det fra dette perspektivet... Men han har et jævla mannhode! Nei, hvem vet, det kan kanskje være veldig mannlige bondekoner. Vet du hva, jeg nekter oss, det her er en jævla skapning. Dette er ikke et menneske, det er Shrek, men... Er det bare fordi hun er grønn? Ja. Er du klar på forest da? Det høres fucka ut. Jeg synes skogere, de er skumle. Her vet ingen av oss noe, ikke sant? Ja, basically.